Hallais, velkommen tilbake til deg hvor sikkert vi har sett det på stillbilder og sånn, som vi har fått oss i pakka. Den pakka har vi da fått av Scandic Shine, aka bilpleiebutikken i Bergen. De har bestemt seg for at de vil være med på laget videre, og det er jo supergøy, og jeg er sjukt takknemlig for det. Tusen takk. Så de har sendt meg en liten care package, litt større enn jeg trodde, så jeg er jo spent på å se hva som er oppi her. De har også sagt at de vil være med og sponsre giveawayen som vi skal ha. Så litt senere i videoen så får du vite hva du må gjøre for å melde deg på giveawayen. Og den vil da bli holdt ganske snart nå. Vi må se. Alt er gøy. Det var masse. Her har vi noe papir. Blokkliste. Fått bløtte. Skal jeg ta en liten close-up av tingene etterpå. Den her så jo sinnssykt bra ut da. Details lifestyle. Det var dritfin. Det kjennes ikke tom ut heller. Oi! Mikrofiberklut. Som sagt, vi tar en skikkelig gjennomgang. En sånn her har jeg fra før, det er den gule kluten. Den har jeg kjøpt hos de før, og den er det beste jeg nå kan gå borti. Den her er magisk. Enda mer. Her er også julemålinger her. Vaskehandsker, det er alltid det går an. Og masse snacks. Vi begynner å veine på sånn da. Her er til motorvask. Jeg må gå gjennom og se litt skikkelig hva som er hva. Og det er masse produkter her som jeg ikke har kjent med en gang. Det blir gøy å både teste ut og ja, se hva resultatet blir. Litt forskjellig. Litt usikker på hva ting er. Innerkvin og karosmell. Interiøret i bilen. Det er jo bare magisk å ha. Og skikkelige produkter, og masse produkter. Det er jo dritgøy. Topcoat Sealant. Nydelig. Dette er da Chemical Guys sitt produkt. Og de har jeg prøvd en god del før, og sånn som jeg har hørt rundt om også, så er det noe med det mest ledende på norske markedet. Det er fantastisk gode produkter. Mr. Pink. Supersult Shampoo. Nydelig. Dette er jo julemorning. Skrubber og vinyl review. Nei, renew. Det er nydelig på listene og sånn. Og vinylus rens. Så var bøtte tom. Men, noe jeg ikke har i mine bøtte fra før. Hvis jeg får den ut. Boom. Dette er kjempegreit når du vasker med kost og sånn, så går driten ned i silet, også ned i bunnen, så du får ikke samme driten opp igjen på klutene til hvert. Så det er helt magisk. Men det er jo masse mer opp her. Kjemisk coating. Vi begynner med de store. Kald avfetning. Nydelig, det trenger jeg. Jeg er så gira, jeg vil ut og vaske bilen med en gang. Eneste polering. Da må vi prøve. Dere vet alle hva det er. Fellkost. Det er nydelig, det trenger jeg. Vaskesvamper til felger. Noen bil skal bli så bra som den aldri har vært før. Merch fra Chemical Guys. Digg. Her er foampad, to stykk i medium. Litt små snacks til sprayflaskene. Ah ja, kost til gulv og litt vass er forskjellig. Det var varsellapp for at små unger ikke skal ha. Og
extra flaska. Så. Ha med en bakke til. Da har vi et kit, sånn som jeg forstår det på utsiden. Jeg smiler egentlig for å gjøre tørre, bare prøver å holde meg saklig for dekko. Hva er det her for noe? Kniven trenger til du. Her har du da et komplett kit med stickers, citrus washing-gloss, butter wet wax, vinyl og plastikk og sånn. Ja, litt forskjellig. Jeg må bare gå gjennom alt og se. Det er så masse produkter at jeg vet egentlig ikke. Her er wheel guard for høy glans på felger og sånn. Og det passer veldig greit også, fordi felgene som jeg har, det er jo egentlig svart gloss. Men det er ikke så mye gloss igjen på dem. Og det er jeg som har vært dårlig med vedlikehold, og jeg har ikke tatt kort av dem en gang når jeg fikk dem på bilen og sånn. Så dette er jo helt nydelig. Tusen hjertelig takk til Scandic Shine og Bergen Bilpleiebutikken. Nå går vi gjennom litt her, for å lage det opp litt for dere og sånn. Og så tenker jeg at vi forklare litt om giveawayen som kommer veldig snart. Da har vi fått sett over litt og sett hva vi egentlig har fått. Og jeg må bare si en tusen takk. Det kommer godt med, og det blir gøy å få teste alle de produktene. Det er mye kult det. Når det er sagt, så vil noe av dette være med på giveawayen, og så vil det være litt annet snacks. Den giveawayen den kommer ut samtidig som denne videoen her i dag. Da må du gå inn på Instagramen min, den finner du her. Og så finner du siste innlegget som jeg har lagt ut. Der igjen, så hvis du leser på innlegget, så vil du se hva du må gjøre for å være med i trekningen. Og for å være sikker for din egen del, så kan du sjekke ut Facebooken. Der også kan du melde deg på trekningen. Så la meg den gå et par dager. Og så trekker vi en heldig vinner av mye kule produkter. Ja, tusen takk til Scandic Shine, ikke bilplaybutikken i Bergen. Vi skal inn der i morgen og sjekke ut litt. Ene kriterier for å være med i trekningen er selvfølgelig at du må abonnere på kanalen. Ja. Tusen takk for nå. Håper det liker like mye som meg. Jeg er klar for å springe ut og vaske og polere bil. Peace out. Snakkes.